kuler inn I boksen på alt som skjedde mot slutten for å jage en redusering. Og better det da, så fikk de ikke det ved nettopp Shankland. Og Shankland, den vi gøy. Eppes så stopp. Against Butland, they beat him with a header 7 days ago at Ibrox. Shankland tucks it into the corner. Percentage of people who play the game. Here he is, for Shankland, flags down at the moment, and Shankland